You light me up inside like a 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror and singing in the shower. Så før jeg starter med selve sminken, så jeg tenkte å ta denne pocketbacken her fra Bath & Body Works i Farmstand Apple, og den lukter seg som ekte eple, ikke sånn godteriepple, men ekte eple, og jeg elsker den veldig mye. Så til huden så jeg tenkte å påføre Blur Primer fra Kix i hele ansiktet, bare før jeg påfører hudsminken, bare for å jevne ut de porene, og bare for å få hudsminken til å sitte mye bedre. Så til foundation, så jeg tenkte å bruke Revlon sin Foot Ready Foundation og bare påføre den med fingrene mine, rett og slett fordi jeg føler at jeg får mer kontroll når jeg gjør det sånn, og det blir ikke noen sånne der brush marks og alt mulig på huden min. Men du bestemmer så klart hva du vil gjøre, men jeg bare påfører med fingrene mine. Så bare tar jeg mitt MAC Skin Finish Natural Pudder i light og bare påfører i hele ansiktet bare for å sette foundation. Ta Urban Decay sin Primer Potion i Eden og påføre den på øyeliden, øyelokket og den under nedre voldskanten. Yeah! Så ut Urban Decay palette, så jeg tenkte å ta fargen Tease og legge den helt ytterst i øyet og innover i globalen. Så tar jeg fargen Foxy på det tomme området på øyet, altså på øyelokket. Så legger jeg fargen T så nærme nedre vippekant som mulig. Så denne mørke grønnskyggen her, så jeg tenkte å legge den helt ytterst på øyet og dra den innover globalen, slik jeg har gjort med alle de andre mørke øyenskyggene. I'm the one for a good time, car phones blowing up, ringing my doorbell, I feel the... Så til øynbrynene mine, så jeg tenkte å ta denne single eyeshadowen her fra Kix i fargen Bitter Chocolate, og bare påføre den med en skråkost på brynene mine. Jeg tar også litt av øyenskyggen helt ytterst på øyelokket, bare for å få litt mer definisjon. Så skal jeg ta denne eyelineren her fra Sephora i ganske sånn lys hudfarget farge, som ser veldig naturlig ut å bruke på den nedre våtkanten. Den er faktisk også ganske grei å bruke, med tanke på at den åpner øynene mye bedre, med tanke på at dette er en hverdagssminke, så den vil bli brukt på skolen. You know, when you are tired and stuff. Og så fra Naked 2-palettet mitt, så jeg tenkte å ta fargen Booty Call og legge den i innekroken av øyet. Jeg har også tenkt å ta fargen Back Out fra Naked 2-palettet og line den øvre vippkanten. Jeg bare tenkte å krølle øyevippene mine med en krølltang, nei, med en vippetang, ja, you know the drill, girl. Så til maskara, så jeg tenkte å ta CoverGirl sin Bombshell Volume by Lash Blast, og starte med den enden som er ment til å bruke først, og så deretter den andre enden som er ment til å bruke etter den første, of course.
Så jeg bare tenkte å bruke den andre enden og påføre maskara. Og så til enda en dobbelt maskara, fordi her kjører vi dobbelt maskara moro. Så jeg tenkte å ta den delen fra Maybelline sin Big Eyes, hvor du skal bruke til de nedre vippene, og påføre på de nedre vippene. Og så til blush, jeg tenkte å ta The Balm sin Down Boy, og denne blushkosten her fra Real Techniques. Så til leppestift, jeg tenkte å ta denne veldig knæsje rødvinsfargen her fra Kicks, og bare påføre på leppene, ikke sånn ordentlig, for jeg tenkte å blende ut med fingrene mine, slik at ikke fargen blir så veldig intens, med tanke på at dette er en hverdagssminke, så da gjør jeg bare det. Det var alt. Jeg håper du likte videoen her, og hvis du gjorde det, så må du huske å gi den en tommel opp. Og så ses vi i min neste video. Ha det bra!